Og vårt program, godt nytt år. Lige med det. Og du har godt nytt til Blinksportsene, hva det nå må du fortelle litt? Ja, vi har signert en treårskontrakt med Mathusan Sandra Kumar, som har spilt de tre siste sesongene I Levanger. Så da har vi bedre dekning på høyre back, strålstek høyre midtbane. Det en spiller som vår klubb har fylt over tid, eller? I siste par årene har vi jo det. Han har jo hatt tre sesonger I Levanger, men nå har han jo vært kapten der I siste. Og jo en veldig voksen mann, til tross for egentlig, så har han vært gjennom mye til tross for en ung alder da. Så han jo 98-modell. Så en signering vi veldig fornøyd med da. Voksen på banen, og ikke minst voksen utenfor banen, dere har vi snakket mye om før hårfuglem. Det må passe inn typene I troppen vår, så. Madu en kanonfyr, voksen, artig, godt humør, ambisiøs. Vi gleder oss til å få han inn. Da har vi altså to klare signeringer så langt I 7 lote fra Notodden, og Madu, jeg kaller den forenklede skyld for det da, fra Levanger fotballklubb. Og du jobber, og Petter Holterøy jobber for den videre, vil jeg tro. Ja, vi har jo... Det blir mer, men vi opererer et marked hvor det mange klubber, det penger og bud og sånne ting, og vi nødt til å... Vi har ganske mye spillere vi jobber med, samtidig så må vi være litt konsentrert på å velge ut de riktige typer, både I forhold til kontrakt og kontraktstid, og logistikken I forhold til geografi og bosted og den type ting. Da. Så, men vi har god tro på at vi skal lande... I hvert fall 2 eller 3 til I løpet av januaren. Og vi sjøres på fotball, hvor fortsatt nøkternheten vil stå I fokus, vil jeg tro. Det jo det, men vi skal ikke snakke oss ned. Vi I posisjon til å kjempe med mange av OBOS-klubbene og spillere, så det får vi til. Hvis vi på å vise dem hvor ønsket de og hvordan vi har tenkt å bruke dem. Tar sikte på en par-tre signeringer til før stalen ferdig, men nå jeg primært I offensivet.